Vær så god, tre din. Skal jeg få komme inn? Ja, vær så god. Er det koselig der? Det er vann. Her er vi. Skal bare løsne tassen hans. Vi, ja. Der er noen som er hjemme. Nei, her var det koselig. Det er spark- og lavotur til Svanstul. Og nå kommer Tove og to husker og spark og pulk. Det er akkurat så vidt nok snø til å sparke. Ja, ja, Tove, det er deg som er initiativtaker til denne turen. Ja, ja. En liten smak av vinter. Du lengter sånn etter vinteren, du? Ja, sånn er det så mye snø. Ja, da, ja, kanskje nesten så mye. Ja, det er så mye, da. Det går an å sparke på skogsbilvei. Yes. Hvis da snødde det litt, da ble du glad. Ja. Det er en fin spark du har, for vanligvis går det jo ikke an å sparke på sånt fore før. Nei. Vi ser. Meier. Ja, meier med ski. Meier med ski på, ja. Det er liksom det som er poenget. Vi vet om en fin plass er borte, men om vi klarer å slå opp noen lavvo der, det vet vi ikke. Hvor langt vi kommer, det vet vi ikke. Men vi gjør som vi pleier på tur. Vi tar et skritt av gangen. Min opplevelse blir det uansett. Det gjør ikke noe om ikke vi kommer så langt, men jeg har nå kommet ut av veien da. Det er ganske langt det. Da har vi kommet til noe jeg tror heter Ufsvann. Det begynner å skumre, og vi leter etter leirplass. Da sender vi Tove bortover for å inspisere, og så satser vi sannsynligvis på her borte. Da ser dere kanskje solnedgangen i det fjerne. Jeg har så mange belter. Da satser vi på den da. Vi går for den, men vi kan la sparkene stå. Da lar vi sparkene stå her, og så drar vi det bort. Det blir bra. Skal vi se hvor langt vi kommer før det blir mørkt. Hva skal du ta opp nå, Tove? Nå skal jeg ta opp lavvoen. Du har lavvo oppi der. Er det ikke litt kaldt i lavvo nå for tiden? Du har råd for det, og du? Jeg har jo ovn. Jeg har jo ovn, ja. Jeg Nå begynner det å ligne en lavvo. Nå har vi jobbet litt. Gulvet er på plass inni lavvoen. Skal vi bare sette opp ovnen også. Det her rakker vi veldig fint. Den er bra nok til å kunne sove i. Strålende kommer dette her til å bli ganske enkelt. Her er en blytung ovn og egen pipe. Vi pleier å feie når vi er ferdig med å leire sted. Jeg gleder deg til å komme ned i posen til, Tove. Jeg gleder meg til å komme ned i posen. Det skal bli deilig. Det skal bli veldig deilig. Hvor mye vil være enda. Deilig og varmt. Men du har gjort noe for å hjelpe deg til å bli litt varm? Jeg har tatt fotvarmere på føttene. Ja. Og så har jeg et par håndvarmer oppe i den lomma her. Akkurat. Hva er det du ligger i, liksom? Jeg ligger i en skikkelig firesesongs bunnpåse. Og så har du grevlingtrett på utsida? Ja. Ja. Og dununderlag under. Dununderlag under. Og du kommer til å sove som prinsessen på erten? Ja. Ikke tvil, altså. Da blir det litt mørkere. Blir det snart natten. Du sover godt da, min vakre
kone. Ja, må du sove godt i Jesu navn, som vi sier. Sove godt i Jesu navn. Og så er det sikkert lyst når vi våkner, tror du ikke det? Ja, jeg gidder ikke å våkne før det er lyst. Nei, og har det vært fin måned i kveld, da? Ja, det har vært så fint også. Natt i natt. God morgen, Tove. God morgen, Kaja mi. Prøver du å få liv i det? Det her. Ommen. Ja. Det hadde gjort seg det. Det hadde gjort seg det. Nå er det håp, altså. Men vi er jo ikke helt morgenfriske enda. Ja, men vi er aldri morgenfriske, vi. Det er mye som er litt oppskrytt. Ja, jeg er mer morgenfrisk når jeg våkner ut enn når jeg våkner hjemme. Ja, jeg synes du gjør så morgenfrisk ut nå. Husk, valpen fryser. Det er så deilig varmt. Nei, du klarer det. Så. Da er det helt nødvendig, så jeg vet ikke hvordan vi skal puste med. Så. Det gir du da. Kiro, fryser du, Kiro? Lever jeg av deg? Åh, og så rister han seg med all snøen i huet. Lyden av kaffekjelen, dum papp. Sola kommer på trærne. Og det er vel minus 6, tror jeg. Og sterk vind. Det er en jenta si som koser seg i posen på morgenkvisten. Ja, ligger her og gleder meg til denne kaffen. Ja, vi venter på kaffen nå. Coffee time. Coffee time. Deilig med noe varmt på morgenkvisten. Tedja! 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 Og hun setter deg og går ut på isen, vet du. Oi, utendørs, ja. Kosa for oss her. Vi skal prøve å få fatt i litt vann. Er den gangbar? Det er 10 akkurat der. Ja. Det er klart man kan ikke regne med at den er gjemt overalt. Nei. Det er ikke lenger før det er isfiske da, Tove. Det er sant. Det blir du glad for. Yes. Oi, du ble svarte. Hva har du så, Tove? Liv er enkelt om sommeren. Ja. Men jeg synes det er deilig, altså. Ja. By all means. Jeg synes det er deilig. Men det er mer mestring og utfordring, liksom. Og det er det en går for, mestring og utfordring, ikke sant? Jo. Rønt og glitter alle lysmer. Tove er en reser til pakkeleieren. Nå har jeg fått ommen oppi her. Jeg fikk plass, du. Vi ventet en stund på at den skulle bli kald. Da er leieren ryddet, og vi er klar for hjemme vårt. Tove har sala på. Nå bikkjene står klare her. Det blir gøy når vi finner sparken av veien. Men først skal vi gjennom ganske ulent terreng her. Er solen i ferden å senke seg? Vi er på vei hjemover. Flink ut! Ja, han er flink! Ja, han er flink! Ja, han er skikkelig hund, altså. Da tar vi hjem, Kaja! Ja! Yes! Nå setter jeg inn action! To bikkjer har vi. Islagt seg! Har du klart? Ja! Kaja! Da er det snart jul! Ja, dumpa! Kaffe og koke på ommen og... Ja, ikke ligger og koser seg i sengen min nå.
var det trivelig å være på tur. Nå var det trivelig å være på tur.